Ståle, 2,5 år er gået. Hvad savner du egentlig mest i København? I København? Altså, jeg bor jo i København, da. FC København? Ja, i FC København. Jeg savner riktig, riktig mye av det, men altså, det er historie, og det er god historie, og det er ikke sånn at jeg har vært fra det ganske lenge nå, og var vel veldig langt vekk fra det ganske lenge, 17-18 måneder. Her etter at Nes og Hjalte og Stefan har tatt over igjen, så har jeg begynt å følge med igjen. Så før jul så jeg en del kamper. Jeg har ikke sett noen live, men jeg har sett noen kamper og følger nok mer med FCK nå igjen enn det jeg gjorde i, ja, hva skal vi si, et og et halvt år. Så ser du også William Klem, som er blevet en del af førsteholdstruppen. Vi ved, at din søn Markus og William er gode venner. Hvordan ser du egentlig William som spiller? Stor strateg. Blikk for de nemme pasningene frem i banen, og en spiller som gjør de andre gode, og som har naturlige lederegenskaper i tross for sin unge alder, og er en fantastisk dreng. Jeg har jo kjent den siden han var 2. Og han er verdens mest sympatiske gutt, og en meget klokt fotballhode. Hvem vandt, når de spillede fodbold i haven, Markus og William? Nei, det er jo 4 år mellom dem, så det var jo mest Markus og Valdemar som spilte opp igjennom, og så måtte vel William stå i mål. Hvis Markus nogensinde skulle blive god nok, vil du så anbefale ham at tage forbi København, hvis det er muligheden kom? Ja, det er man meget gerne for min del. Han var veldig god i dag. Så hadde han en sånn sesong i fjor hvor han startede veldig godt, og hvor man hadde større problemer, synes jeg, i de sidste månedene af sæsonen, men han var rigtig god i dag. Ståle, vi havde forleden besøg af Jesper Grønkær. Han fortalte, at du og ham, I havde lige nogle talepauser en gang imellem, når han, og så satte du ham på bænken, og når det så var, han kom ind, så havde I ikke talt, I talte jo ikke sammen, så taktikken, den havde han ikke rigtig fået med ind på banen, når han kom ind. Er det noget, du kan genkende? Det var vel derfor, vi ikke snakkede sammen, for han ikke forstod taktikken. Nej, Jesper er en fantastisk fyr, og måske sammen med Delaney og Ndoye, det er en av de tre største i FCKs historie på spillersiden, tenker jeg, og som var vel den spilleren som stadfeste de europeiske ambisjonene da gjennombruddet kom, hvor han var den store, offensive stjernen, som vi fant en egen rolle til i de europeiske kampene, og som han preger meg og meg godt, enten det var Champions League eller UEFA Cup. Sidste spørgsmål, som du ved, jeg skal stille dig. Mange fans, rigtig mange fans, vil gerne have, at du får hyldelsen i parken. Ser vi dig få den hyldelse i parken, hvis det står til dig? Jeg synes, den er sværere, fordi at jeg skal ikke rippe opp i noen ting. Jeg har det riktig godt med de drengene som er her. Jeg var ute og spiste med dem i går. Hilste på både alle lederne, alle spillerne. Jeg har ikke noe uttalt med dem, men det er andre i klubben som nok må da komme med noen, innrømmelser. Jeg er en stolt mann. Jeg elsker FCK. Jeg elsker klubben, spillerne, fansen, hele greiene der, kulturen som jeg ser er på vei til å komme tilbake. Og jeg har ikke et ondt ord å si om FC København. Og det er personer som skaper kultur, og det tror jeg noen av de riktige er tilbake nå, men det er fortsatt noen over dem som jeg nok må jeg gjerne vil slippe å se en stund til. Så jeg bare gerne sige på vegne af alle fans i København, vi savner dig i hvert fald, og vi er i hvert fald rigtig glade for lige at du har taget tid til os, så tak for det, Ståle. Jeg savner dig også. Lykke til. Tak.